Hører dere meg bedre nå? Fint. Det er dessverre fullt. Sånn er alltid trist, men det, er også, det viser jo at det er stor interesse. Vi ønsker velkommen til dere som er her, i hvert fall til en kveld med Astrid Ånnestad og boken Livets spor. Først praktisk. Mitt navn er Trine Bjørn, og jeg jobber med Flux forlag til daglig. Vi holder på til klokken 9, og etter det så vil Astrid være nede i første etasje, Tanum bokhandel, hvor boken er til salgs, og hvor hun kommer til å signere, for de som er interessert i det. Vi har ingen pause. Jeg tror kanskje det kan bli litt varmt, og da foreslår jeg at vi bare sier høyt at nå må vi lufte litt. Det er det vinduet som gjelder med lufting. Ingen andre. Har jeg fått beskjed om. Og så vil jeg gjerne at dere er flinke til å slå av, eller i hvert fall sette mobilen på lydløs, sånn at det ikke forstyrrer. Ja, Astrid, kort om deg. Utdannet psykoterapeut ved Jung-instituttet i Schweiz. Hatt privat praksis i Oslo siden 1990. Du har hatt mange kurs og seminarer rundt jungiansk psykologi, drømmer og symbolikk, og til sammen har du utgitt 5 bøker. Og da den siste er Livets spor. Aller først i boken så skriver du om en liten pike som leker veldig intenst og herlig med vennene sine, og så sier moren hennes til datteren at jeg kjenner at hjertet ditt banker så fort. Og så sier piken, ja, men det er fordi jeg lever så veldig. Og det er det denne boken handler om for meg. Det er å lære meg til å leve veldig, veldig ofte. Det handler også om å se at livet mitt blir ikke sånn som jeg trodde det skulle bli. Alle de målene jeg satt med når jeg ikke, og jeg har ikke et liv som bare er en dans på roser. Men selv om det er både redsel og vonde stunder og sorg, og blandet med selvfølgelig masse godt, så handler det om å forsone seg med det livet jeg har. Og å se at det finnes masse muligheter i det jeg er i, selv om kanskje ikke mulighetene er de jeg trodde de skulle være, så er det masse muligheter der. Og Astrid får dette veldig godt frem gjennom alle kapitlene, dette med å få et verdig liv. Og det forklarer du godt med metoden biografiarbeid, som handler da med å jobbe med egen livshistorie. Eller som psykolog Lisbeth Brudal har skrevet til deg angående denne boken: jeg synes du har gjort et stort og verdifullt arbeide. Det er tydelig at du har tatt hensyn til helheten i stoffet gjennom hele skriveprosessen. Det merkes så godt ved at du underveis viser til det du tidligere har behandlet. Det er som om du har vevet en vev du gjerne vil vise oss, og det er en vakker vev. Du henvender deg til leseren og har gode eksempler og historier som forsterker dialogen. Og eventyrene og mytene hjelper oss til å forstå stoffet på et dypere plan. Og med det så gir jeg deg kvelden, Astrid, og ordet. Vær så god. Ja, jeg tenkte jeg skulle begynne litt med å si litt om bakgrunnen for dette prosjektet. Og så skal jeg presentere innholdet litt i korte trekk ved hjelp av noen bilder. Og så skal jeg intervjue noen som jeg har historie fra i boken. De har sagt seg villige til å delta i kveld. Det vil si to av dem er deltakere i boken, og to har jeg fått fanget senere. Litt om bakgrunnen for boken. En bok blir jo til ut fra flere forskjellige kilder. Og jeg deltok selv i en sånn konferanse der temaet var biografiarbeid.
Og selv om jeg har gått i terapi en stor del av livet, som en del av utdannelsen og som en del av livets skole, så ga akkurat den innfallsvinkelen meg et litt annet perspektiv på livet mitt. Og det satte i gang en prosess. Og så selvfølgelig samtaler med mennesker som har fortalt om livene sine i terapi og i andre sammenhenger har inspirert meg. Og så har jeg jo hatt noen gode hjelpere underveis, og de har jeg jo lyst til å nevne da. Det er jo ikke bare å skrive en bok. Det er en svær prosess, og man kommer inn i diverse tvil og kriser og sånn. Og Anne Dorthea Fossnes, som sitter bak der, midt i salen omtrent, skal du rekke opp hånda, Anne Dorthea? var en stor bidragsyter i en litt kritisk fase av skriveprosessen. Og Toril Solheim, som sitter der, har kommet med mange oppmuntrende bemerkninger og har lest manuset flere ganger og sett også på det faglige innholdet. Så det har også vært en stor hjelp. Så er det en person som ikke er her, Margaret Ulrich Wagner. Hun er tysk og synes det var litt langt å komme fra Tyskland til denne kveldstunden. Hun har bidratt med bilder til boken og også deltatt i diskusjoner omkring alle kapitlene og hjulpet til med strukturen. Og så, som en del av boken, har jeg intervjuet ganske mange mennesker, både i inn- og utland. Og det har vært et veldig verdifullt arbeid for meg, og veldig inspirerende. Og så fra forlaget, selvfølgelig, Trine Line, som har ledet, eller stått bak, eller dyttet på, eller hva jeg skal si. Godtatt manuset til slutt, da. Og Kari Bu, som har vært konsulent fra forlagets side, og Kitty Jensby, som har laget omslaget. Så jeg hadde bare lyst til å nevne det, for det er viktige bidragsytere til det ferdige resultatet. Ja, så livet er ikke et problem som må løses, men en hemmelighet som vil bli levd, en kilde som vil strømme. Så mitt spørsmål, eller kanskje hovedtema, hvordan har livet vårt utfoldet seg? Ble det slik vi hadde forestilt oss det? Sannsynligvis ikke, men hvordan ble det? Men har vi på en eller annen måte funnet tilbake til den kilden som vil strømme? Og finnes det en rød tråd i livet? Ved hjelp av nettopp den metoden som kalles biografiarbeid, så ønsker jeg altså å stimulere leserne til å reflektere over noen av disse grunnleggende spørsmålene. Jeg tar for meg helt altså noen sentrale livstemaer som belyser med noe teori og nettopp med ved hjelp av intervjuer. Og til slutt i hvert kapittel har jeg noen spørsmål til leserne som er ment å skulle inspirere til refleksjon og arbeid sammen i en gruppe eller på andre måter. Så et viktig spørsmål, hvem er du? Det er knyttet til en historie om en kvinne som måtte møte for vår Herres domstol og ble spurt om hvem hun er, og svarte hele tiden med de rollene hun hadde hatt, i stedet for å, hvem hun dypest sett var, slik at hun
måtte tilbake og finne ut hvem hun var. Og det selvfølgelig et forferdelig vanskelig spørsmål. Jeg hadde besøk av en journalist i går, og hun spurte, det første spørsmålet hun stilte, hvem du? Så det var ganske utfordrende. Men hvem vi egentlig? Hvem vi blitt i samspillet med andre mennesker? I samspillet med samfunnet? Med tiden vi lever i? Og som følge av det arbeidet vi har gjort, alle opplevelsene vi har hatt. Og hvordan har, eller hvem har jeg blitt i, som følge av de krisene som jeg også har gjennomlevd. Og hvordan forholder jeg meg til det som har vært vanskelig i livet. Når vi har vært ute på en eller annen reise, så liker vi gjerne å fortelle og vise bilder. Det viktig for oss. Og hvorfor det viktig? Jo, fordi det for det første bringer det vi har opplevd nærmere igjen. Og vi beholder kontakten med de følelsene som vi hadde underveis. Og den verdsetting av det vi har opplevd, når noen vil lytte til det vi har å fortelle. Og det samme gjelder livet. Vi har behov for å fortelle fra livene våre, for at det skal bli verdsatt. Og det viktig at vi finner mennesker som stand til å lytte til det vi har å fortelle. Når vi forteller om vanskelige ting i livet, så og vi kommer i kontakt med de følelsene som knyttet til vanskelighetene, og det noen som virkelig lytter med empati, så det også noe som kan endre seg i forhold til det som vanskelig. Vi kommer nærmere oss selv gjennom det å fortelle. Og ved å fortelle har vi også muligheten til å forsone oss med det som har vært vanskelig. Det skjer en bearbeiding gjennom å fortelle. Det finnes forhold i livet vi ikke kan herover. Ting vi ikke kan bestemme. For eksempel biografiske, sosiale forhold, politiske forhold, forutsetninger vi født med, psykisk og fysisk. Det det jeg kaller skjebne. Altså det vi ikke kan påvirke, det vi ikke kan noe for, det vår skjebne. Og jeg tror det viktig å nettopp kunne fortelle om hvilke altså den skjebnen vi født inn i også, for å bedre å forstå vårt eget liv. Slik at vi ikke fordømmer oss selv for de valgene vi har tatt. Først når vi anerkjenner det som gitt, altså vår skjebne, har vi også frihet til å forme vår liv, våre liv i fremtiden. De nære omgivelser som vi vokser opp i, så danner vi, eller for det første vi født med en del karaktertrekk som enten blir dyrket frem eller, og stimulert, eller vi utvikler også mønstre og strategier for å kanskje bli akseptert i familien eller i omgivelsene. Dette treet synes jeg symboliserer veldig fint det som skjer. Altså det skjer en tilpasning
Men det jo ikke, dette treet jo utrolig starkt da. Det har funnet en vei. Og jeg tror det viktig også når vi ser på de mønstrene som vi har utviklet, at vi blir klar over også den styrken vi har utviklet, kanskje gjennom det å møte motstand. I dag snakker man om resiliens i den forbindelse. Det lett å fokusere på alt det som har vært vanskelig og vondt, og det skal bearbeides. Men det også viktig å se på den styrken som blitt utviklet gjennom det vi har opplevd. Og vi gjerne ganske sammensatt på den måten at vi danner både positive og negative mønstre og tankemønstre om hvem vi og hvordan verden ser ut. Noen mennesker kalles løvetannsbarn fordi de har utviklet seg mot alle odds. Men jeg tror at alle mennesker på en måte har noen løvetenner i seg. Nettopp fordi motstand, vanskeligheter også stimulerer kreativiteten til å finne en vei, slik dette treet viser. Skal vi ta vinduet? Altså når vi ser tilbake på livet, så vet vi at det har vært gradvise endringer. Vi modnes, vi eldes, og det en naturlig prosess å stadig ta i bruk større deler av oss selv. Men hvis vi tenker tilbake, så har det kanskje også vært spesielle hendelser som har satt fart i utviklingen, så å si, og som har skapt større vendepunkt. Dette bildet, vet ikke om dere kan se hva det men det en øyenstikker som kommer ut av puppen. Og dessverre har jeg ikke av sommerfugl da, men ser hodet, ser ut som en fra en annen planet. Det, vingene våte ennå av at den trekker seg ut av puppen. Og jeg utrolig fascinert av dette bildet og av sommerfuglen, eller det som skjer inne i puppestadiet. At fra larve til sommerfugl, så inne i puppen så tilbakedannes alle larveorganer. Altså de blir funksjonshemmet, så å si. Før det dannes nye organer og lemmer som utvikler seg da til en sommerfugl, eller i dette tilfellet til en øyenstikker. Og jeg tror ved å se tilbake på sånne endringer som har skjedd, bli bevisst på litt større vendepunkter kanskje, eller også de små endringene, så kommer vi også et skritt nærmere svaret på hvem vi er. Det kan selvfølgelig også være kriser som utløser vendepunkt. Og når vi blir berørt på denne spesielle måten, så kan det altså utløse et vekstpotensial. En større grad av helhet. Men det må jo omsettes da, og da kommer arbeidet. Vi kan bli berørt av et eller annet. Jeg selv ble jo veldig berørt av jungiansk psykologi for eksempel, og
bare måtte av gårde og studere det. Det var en sterk trang, og det var for meg det store vendepunktet i mitt liv. Vi opplever kriser i livet. Jeg tror de færreste unngår det. Men kriser kan inneholde muligheter. Altså, vi snakker om krise når noe skjer som gjør at reaksjonene kommer ut av kontroll. Altså når selvfølelsen blir truet og hele vår eksistens blir truet, da snakker vi om en krise. Men som jeg sa, en krise kan også være et vendepunkt, slik som dette bildet skal illustrere. Selvfølgelig, vi kommer ikke gjennom, vi ser ikke mulighetene uten å gå inn i alle de reaksjonene, alle de følelsesmessige svingningene, kaoset som en krise medfører. Det er først ved å tillate det, å kunne romme det, og gjerne få hjelp til å romme det, at vi også kan få øye på de mulighetene som ligger der. Jeg synes dette sitatet av Per Arne Dahl sier mye om også kriser eller sorg. Den som lever et liv uten lidelse, mister livet. Den som forsøker å erobre gleden uten sorg, mister gleden. Og den som søker fellesskap uten konflikt, mister fellesskapet. Jeg tror jo også at det er en stor hjelp å finne gode bilder for det vi er oppe i. Det hjelper til å romme de følelsene vi har. Kroppens spor. Proust sier, lovet å være sykdommen, for de syke er nærmere sjelen enn de friske. Det spørsmålet, eller den uttalelsen, skal vi komme litt tilbake til senere. Men selvfølgelig, hva som skjer med kroppen vår, det er veldig avgjørende. For vår identitet er i stor grad knyttet til kroppen. Men det skal vi gå nærmere på, inn på senere. Når noe heles, altså det handler om tilgivelse. De fleste av oss har kanskje opplevd krenkelser av en eller annen art, eller at vi selv har krenket noen. Vi kan ha opplevd svik, vi kan ha blitt tråkket på, vi kan ha opplevd at egenvilje er blitt skjøvet til side eller knust, brutt ned. Kjernen i alle krenkelser er at man blir gjort liten og at man blir ydmyket. Og det preger jo selvsagt selvfølelsen. Og det gjør noe med selvrespekten og vår verdighet. Og jeg tror det kan være viktig å tenke gjennom sånne hendelser i livet, og hva gjorde det med oss? Hvordan kom vi videre? Det er vel ikke alltid sånn at vi skal tilgi for enhver pris. Og tilgi er også et vanskelig ord. Jeg har diskutert ordet med en del mennesker etter at boken kom ut, og jeg skjønner at en del reagerer negativt på ordet, blir ofte knyttet til religiøsitet, og egentlig handler det kanskje om å vokse ut av det som har skjedd. Tilgivelse krever jo en erkjennelse av det som har skjedd, også fra den, eller ikke minst fra den som har påført en annen en krenkelse. Det kan ikke skje en forsoning eller en tilgivelse uten at det også er en erkjennelse. Men svært ofte handler det om, som jeg sa, om å vokse ut av krenkelsene og komme seg videre i livet. Det handler om å få gjenopprettet selvrespekten.
Og tilgivelse, det en, tror jeg, en langvarig prosess. Det et stort arbeid. Det ikke bare noe man kan bestemme seg for. Jeg tror alt som har skjedd må opp i dagen. Alle følelsene må få rom så lenge de trenger å være der. Og man må kanskje få, hvis det store ting det handler om, så trenger man hjelp til å bearbeide ting. Og til slutt så må man kanskje også gi slipp på noen illusioner om hvordan andre mennesker er. Og det smertefullt. Vi vil jo helst idealisere andre mennesker og tro at de bare gode. Men å kunne akseptere at ok, det, vi har våre skyggesider, det også en, kan være en del av en lengre tilgivelsesprosess. Tilgivelse innebærer selvsagt ikke at man godtar nye krenkelser, men kanskje man må lære å sette grenser. Så igjen til spørsmålet, hvem er vi i møte med krenkelser? Eller i kjølvannet av de krenkelsene som har skjedd? Jung sier til neste tema, det avgjørende spørsmålet for mennesker er, står det i forhold til det uendelige eller ikke? Det dets livs kriterium. Jeg tror det viktig å på en eller annen måte finne en forankring i noe som større, enten det natur, eller en gud, eller kosmos, eller hva man velger å kalle det. Det, skal, det tema skal vi også vende litt tilbake til senere. Til eldre man blir, til mer begynner man kanskje å tenke over hva har livet brakt, og hva vil skje i fortsettelsen. Etter døden, er det en fortsettelse? Vi tvinges kanskje til å reflektere over hva døden egentlig er. Kanskje også for å bli mer tilstedeværende i det livet som nå. Det finnes mange bilder og metaforer for hva døden er. Reise, for eksempel, er en sånn metafor. Vi har mange ulike forestillinger om hva døden er. Religionene har sine forestillinger. I forbindelse med forskning rundt nær døden opplevelser skjer det jo veldig mye for tiden, og det med bevissthet, en bevissthet som kanskje lever videre, er noe av det nye tema man opptatt av. Det finnes mange drømmer om døden, og Jung sier det slik, det er interessant å se hva det ubevisste gjør når mennesker konfrontert med døden. Det tar ikke hensyn til den. Det oppfører seg som om livet fortsetter. Et eksempel på det en drøm fra en gammel kvinne som like før sin død drømte at hun så alle sykdommene sine samlet. Og når hun så litt nærmere etter, så var det ikke lenger sykdommer, men roser som skulle plantes ut. Og hun visste at de kom til å gro. Det også et vakkert bilde på døden. Men det jo ikke alle som tror på en fortsettelse. Jeg har også med et eksempel, et intervju med en kvinne som tror at det slutt, men det som interessant, hun har et perspektiv på livet
som handler om å se seg selv som en del av hele jordens utvikling. Og det gir henne grunn til å feire livet så lenge hun lever, som hun uttrykker det. Når vi har sett tilbake på livet, har bearbeidet ting, forsonet oss med slik som det ble. Kanskje også funnet en indre forankring. Så har vi muligheten også til å være fullt til stede her og nå, og se nettopp de mulighetene som ennå ligger foran oss. I hvilken som helst alder, egentlig. Og også når man er veldig gammel. Jeg tenker alltid muligheter på en eller annen måte. Så når da man har vandret gjennom alle disse rommene, er det sånn at man blir gammel og vis? Hvis vi kan gjennom det indre biografiarbeidet, det indre arbeidet det innebærer, kan finne frem til en forsoning med det som har vært, så tenker det gjør oss ydmyke, og jeg tenker også at det i seg selv er en form for visdom, og det å ikke kreve mer enn det som er mulig. Det gjør det ikke. Livets spor tar heller aldri slutt. Nå vil jeg vende tilbake til et par av temaene. Og gjøre sånn som jeg har gjort i boken. Jeg har intervjuet en del mennesker, og bare som eksempler, og for å også stimulere alle dere til videre refleksjon, så vil jeg ha noen korte samtaler med fire forskjellige mennesker. Så da begynner jeg med Liv Jøtterud. Kan du komme opp? Vi setter oss i stolen her oppe. Kan påvirke, og vi vokser opp i forhold som vi heller ikke kan påvirke. Og du, Liv, du var 7 år da krigen brøt ut. Du hadde da 2 eldre søsken og en yngre bror på det tidspunktet. Ja. Fikk noen flere etter hvert? Det kom flere etter hvert. Ja. Du forteller, familien bodde på Jæren, og du forteller om altså en uhygge, og den første dagen da krigen brøt ut, kan du bare fortelle hvordan det var? Du var på skolen. Ja, det var nok ventet at krigen ville bryte ut. For den natten da krigen brøt ut, da lå vi alle søsken inne på soverommet til foreldrene våre. Men det var ikke meldt om krig da vi skulle gå på skolen, så vi gikk på skolen. Og det læreren sa til oss når vi kom dit, det var at nå var det krig, og vi måtte bare avslutte skoledagen nesten den eneste gang og gå hjem. Og vi fikk høre av læreren at hvis det kom tyske fly, så måtte vi legge oss ned i veikanten og ligge helt stille. Og akkurat det skjedde. Og det var en veldig dundring av masse tyske fly som kom fra Fornebu, tror jeg de kom, og til Sola. Og fløy over Jæren. Og det var en ubeskrivelig uhyggestemning akkurat de første dagene.
Men jeg har også inntrykk at det var en viss spenning med disse flyene, for dere hadde en tendens til å klatre opp i trærne. Og... Ja, det gjorde det. Når det var gått et par dager, så glemte vi jo litt at det kunne være farlig. Så de to eldste brødrene mine og jeg, vi klatret opp i noen bjerketrær ved huset, og satt der og så på flyene. Men det vi fikk høre av foreldrene våre, det var jo det at det var fare for at flyene kunne komme bort i pipene i huset. For huset var ganske høyt, og de kom over en bakkekam og gikk litt ned. Så vi måtte jo slutte med sånne ting etter hvert. var du mye redd under krigen? Vi er redd? Ja. Nei, jeg har sittet og tenkt tilbake litt nå, etter dette intervjuet. Og da er det helt merkelig hvor lite redd jeg har vært. Ja, ja. Hva kom det av, tror du? Prestegården, hvor jeg vokste opp. Og med familien, med foreldrene, med huset og stedet. Var en stor trygghet for meg. Og kanskje også noe av min legning gjorde at jeg ikke tenkte på å være så mye redd. Så du hadde en stor grad av det vi kaller resiliens, motstandskraft, altså løvetannen spirer eller noe sånt? Det vil jeg nok tro. Ja. Ja. Etter hvert så ble det jo knapphet på mat og penger, har du fortalt. Det var veldig knapt. Det var veldig knapt. Men det som var en fordel for oss, det var jo at vi bodde på Jæren, som var bondeområdet med masse produksjon. Så det vi alltid hadde, det var melk. Fra naboen hentet vi 5 liter melk hver kveld. Det var masse poteter som vi brukte til mye forskjellig. Det var stort sett tilgang også på egg. Så de tingene, det hadde vi. Men det var mye dere ikke hadde, og du har jo fortalt om hvordan dere brukte ting for å... Ja. Og mye vi ikke hadde. Og det som ble dyrket i den lille hagen vi hadde hjemme, av bær og frukt og grønnsaker, det ble tatt meget godt vare på. Og det var jo også sånn at etter hvert så ble det dårlig tilgang på kjøttvarer og fiskeprodukter og sånne ting. Men jeg vet at en gang i året i alle fall, så fikk foreldrene mine tak i kjøtt som de stekte opp og hermetiserte. Det var stort sett svinekoteletter og kjøttkake, og det bestod av, det var søndagsmiddagen gjennom året. Ja, så matvarer var det mulig å få tak i, men det var jo mange andre ting, har jeg forstått, som dere ikke fikk tak i, og som dere måtte bruke mye kreativitet for å finne en løsning på. Ja, for eksempel, vi manglet jo smør bare for å ta en matvare til, og smør laget mor av egg og poteter. Så det hadde vi jo på brød. Så vet vi det. I disse smørfattige tider. Ja, egg og poteter. Og noe av syltetøyet som vi spiste, det var rognebærsyltetøy. Okay. Det var ikke godt, men det var i hvert fall noe å ha på maten. Noe av det som har gjort mye inntrykk på meg når jeg har snakket med deg, er hva disse erfaringene har gjort med livet ditt senere. Kan du si noe om det? Denne knappheten og denne kreativiteten. Hvordan, jeg har inntrykk at du har brukt det. Ja, så jeg synes jo at det var en meget god lærdom.
Og jeg så jo etter, ifra jeg var ganske liten, mye av hva mor gjorde, og hva de gjorde i huset. For eksempel å sy om ting. Alt ble brukt så lenge det var mulig. Og for eksempel sånn som reparasjoner og sånn, det foregikk jo daglig, bare for å nevne noe. Og vi lærte jo også, jeg lærte jo også både å sy og strikke mye. En del garn var det mulig å få tak i, blant annet hjemmespunnet garn. Og det lærte jeg å bruke og strikke strømper til meg selv. Og de varte helt sikkert i 2 år. Og vi og jeg strikket også til søsknene mine, og vi brukte opp hver eneste bit vi hadde. Ja. Jeg vet ikke om jeg kan bare si en ting til om, om mat. Ja. For vi hadde ei ku, og vi hadde noen høner. Og denne kua, den sto inne på en bås i et lite tilbygg. Og den, om vinteren så fikk den cellulose til mat. Men det hendte også at den spiste opp rullegardinen som var i vinduet ved siden av der hvor den sto. Og så skulle være dekket til lys og sånn. Ja, akkurat. Ja, så dette har preget deg opp igjennom årene. Det var jo også mye samhold i familien som følge av alt det som skjedde. Knappheten og det at dere måtte jobbe for å få nok mat og... Ja, vi lærte å hjelpe hverandre. Ja. Og det ble jo, i og med at det var krig og mulighetene var begrenset med aktiviteter utad. Det gjorde at vi ble ganske oppfinnsomme med alt som var både i huset og ute, og med leking og med aktiviteter. Og vi var ikke så avhengige av å ha ting sånn som de har i dag, for vi brukte det vi hadde. Vi brukte for eksempel små steiner, det kunne være både dyr og alt mulig rart, for eksempel. Det lekte selv jeg med. Jeg er født etter krigen. Lekte med steiner som kuer og kongler og sånn, og det er nok mange her som kjenner seg igjen i det. Ja. Ja. Liv er min storesøster. Jeg er født etter krigen, og jeg har bare stått beundrende og sett på hva dere har hatt, både av fellesskap og oppfinnsomhet og utholdenhet i, opp gjennom livet. Så jeg har jo lært mye av å se på deg og de eldste, de andre søskenene. Jeg vet at du også har lest boken min. Det har jeg gjort. Du vil gjerne ha litt gode ord om den. De gode ordene de har jeg skrevet ned for at de skulle bli akkurat sånn som jeg hadde tenkt de. Ja, takk. Boken din, Astrid, står det øverst. Du viser en ydmykhet overfor livet slik som det formes ut fra de vilkårene som ble gitt oss og som en lever under. Og dine kunnskaper og din empati gir leseren en nysgjerrighet og en dybde. Boken kan anbefales både til yngre og eldre. Alle som vil stoppe opp en stund og undres over liv og død. Boken er vakkert utformet med symboliske bilder foran hvert avsnitt og gjemmer mye spennende stoff
fra krybbe til død. Tusen takk for det. Tusen takk skal du ha. Da skal du få lov å gå og sette deg, og så vil jeg ha opp... Du kan, vil ikke gå opp der nå? Nei, det er ikke det jeg sier. Nå. Altså, Liv drev med rafting. Det er ikke mange år siden. Så jeg stoler på at det går bra. Vil du... Vær så god. Du må banke på. Skal du ha litt mann? Ja, takk. Sett opp vinduet litt igjen. Eva Marie Solheim, jeg har brukt noe av historien din også i boken. Du har skrevet en bok som heter Lokkeduen og sjøkapteinen. Det er en historie om din far og din tante, som var på hver sin side av krigen. Ikke hver sin side av krigen, det heter ikke det. Hva heter det? Det heter noe sånt. Ja. Det har samtidig vært et biografiarbeid for deg, har jeg inntrykk av. Kan du si litt om hva denne titlen skjuler? Lokkeduen og sjøkapteinen. Ja, det var altså min far som... Min far var sjøkaptein og ute under hele krigen, seilt ute som konvoileder i Nord-Atlanteren, ble torpedert 3 ganger. Og ikke før han kom hjem fikk han vite at hans yngste søster hadde vært lokkedue for Gestapo. Og ikke bare det, men han fikk også beskjed av sine foreldre, mine besteforeldre, at, ja, for, nå må jeg foregripe litt, hun ble dømt etter krigen til livsvarig fengsel. Og det gjorde naturligvis mine besteforeldre oppe på Nordland, oppe på Andøya, helt fortvilet, slik at da han kom hjem etter sin krigstjeneste, så ble han pålagt av dem å gjøre alt han kunne for å få søsteren ut av fengsel. Og hvis ikke han lyktes med det, eller ville gjøre det, så ville hans foreldre, mine besteforeldre, begå kollektivt selvmord. Og det var de forholdene jeg vokste opp under. Med at min tante satt i fengsel, min far kom hjem, hadde diverse raseriutbrudd, for han gikk altså med på dette. Men det var en pris som vi var, både mor og jeg var med på å betale, med hans voldsomt ustadige humør. Og etter 5 år så lyktes han å få henne ut av fengselet. På medisinske grunnlag. Da var hun, veide hun 36 kilo. Og hun slapp ut mot at hun skulle bo hjemme hos oss i 5 år, og ytterligere 10 år skulle hun være sikret, slik at vi måtte stå for hennes liv, og at hun ikke reiste utenlands eller gjorde noe mer spektakel. Det var hele min barndom og ungdom. Så da jeg var 19 år, så kom jeg meg hjemmefra. Og hjemme, for hjemme var det i grunn ikke plass til mer enn henne. Og denne hendelsen fra krigen, den har sittet i meg hele livet. For vi skulle aldri snakke om det. Ingen skulle vite noe om denne tanten. Alle skulle vite alt som var bra hos oss. Vi skulle få vite om far og hvor flink han var og hvor pent alt så ut utenpå. Men ingen, jeg måtte ikke snakke med noen om min tante. Det gjorde jeg heller ikke. Mine beste veninner, da jeg ga ut boken, hadde aldri hørt om det.
Og enda hun bodde hjemme, de visste at min tante bodde hjemme, men de viste bare frem pyntesiden hennes. Så det har vel ført til at jeg var så vant til å skjule ting, at det ble en vane. Viste bare frem det pene. Og jeg tror nok det at jeg var klar over ganske, ja, det tok nok en cirka 50 års tid da, å bli klar over at jeg var, hadde utviklet en pleasing karakter. Jeg sa stort sett det folk ønsket å høre, for alt annet straffet seg jo veldig hjemme hos meg. Så det ble ditt overlevelsesmønster, din strategi? Ja. Og, Det var mange som likte meg, mange som likte bare å bli strøket med hårene. Men etter hvert så, ja, det med krise er jo helt riktig. Jeg fant ut at jeg klarte ikke dette mer. Jeg måtte si det som det var. Og de mennesker jeg nå har et forhold til, det er ikke så mange igjen da. Men det er i hvert fall noen. Og det er sånn at da må jeg til bunn. Jeg må finne frem til underteksten ganske fort. Ellers så blir jeg veldig urolig. Det er veldig krevende å kjenne Eva. Ja. Altså slik at, men det er noe du har kommet frem til de senere årene, at du må kjenne underteksten. Ja. Vil du si at det er at du også utviklet noen en styrke eller noen positive sider? Var det noe du kan se som Ja da. Jeg var et, altså utad sett så var vel jeg en slags prinsessebarn, enebarn og god råd, og alt var som sagt veldig pent. Men jeg visste jo om en annen sannhet, og jeg utviklet veldig fort, tror jeg, en det motsatte av en forventning til livet. Jeg tenkte at det kan da aldri være sånn at bare jeg skal være heldig. Og det hadde jo heller ikke vært særlig heldig, men jeg har et eksempel da jeg har fire barn. Og jeg innbilte meg aldri, uten at jeg ble nevrotisk av det, men jeg tenkte at det kan da ikke være sånn at akkurat jeg skal være så heldig å få et friskt barn. Og så fikk jeg det fire ganger. Og da synes jeg jo at jeg tror at denne bakgrunnen med min tante og min far har gjort meg ganske, ganske beskjeden egentlig med hva jeg har krevet av livet. Kanskje litt for beskjeden, men samtidig ydmyk overfor livet, sånn som det er. Ja, jeg synes det. Ja. Og ettersom jeg blir eldre, så skjer det jo ting. Vi får sykdommer og skuffelser. Og det er jeg veldig flink til å ta, altså. Jeg er veldig flink til å ta alt sånt. Ja, for det kan ikke bli verre enn jeg hadde det, liksom. Du har også lest boken. Ja. Du har passet på det. Det har jeg. Du har lest den sammen med din nåværende mann. Ja, og vi ligger i sengen og leser høyt. Han leser høyt for meg. Jeg leste første kapittel eller noe sånt, og så ble jeg litt sliten i stemmen, og så tok han over. Men jeg har blitt veldig flink til å si hvordan jeg vil ha det da, så det har blitt han som har lest resten. Og det har vært veldig fint for oss, for vi har et for så vidt ganske nytt forhold, selv om vi egentlig har kjent hverandre lenge. Og Per, han sitter der nede. Han sier at han aldri lest den typen bok før. Han var helt fascinert, så hver gang når vi la oss om kveld, sa han, nå må vi legge oss for å lese boka til Astrid. Så vi leser, har lest ett kapittel da, hver dag, og tatt for oss spørsmålene etterpå. Men etter hvert så utvidet vi jo spørsmålene til å passe litt ekstra godt til oss da. Laget nye spørsmål. Ja, for oss. Mm. Nei, fordi at det er en fantastisk fin måte for nye par, og sikkert eldre par også, å finne ut av hverandres biografi, og hvordan man reagerer på, og blir klort litt på, som du jo gjør etter disse spørsmålene etterpå, da klorer jo også du litt på oss. Sånn at vi skal åpne dører. Ja, nettopp.
men dere har kunnet bruke boken på den måten. Jeg synes jo det er interessant å høre om hvordan folk bruker boken. Ja. Så dere har funnet deres måte. Ja. Og, og Per gjentar stadig vekk at han har aldri lest maken, altså. Det var reklamen. Jeg øvde inn dette her veldig godt. Jeg var jo også veldig berørt da jeg leste din bok, Lokkeduen og sjøkapteinen, og forsto mer av din bakgrunn. Så det er jo også en bok jeg virkelig vil anbefale, med fare for at folk kjøper den i stedet for min, da. Jeg tror snart vi må låne på biblioteket, for jeg tror ikke det er så veldig mye salg lenger. Men disse to eksemplene viser jo litt ulike gitte betingelser, og hvordan disse ulike betingelsene former livene. Men at det er mulig da å forsone seg. Vil du si at du har forsonet deg med at tante tok så mye plass? Ja. Ja. Men det hjalp å skrive boken, tror jeg. Og det hjalp veldig å skrive boken, og det å finne det, fordi at de gangene jeg våget meg til å ymte noe om dette i ungdom og voksen alder, så sa jo mine foreldre og andre voksne rundt meg at jeg bare overdrev, det var ikke sant. Så jeg ble jo veldig usikker på egne følelser, og så kom jeg da etter at min tante døde. Jeg turte ikke begynne på boken før hun var borte. Så jeg kom i Riksarkivet og så at alt var sånn som jeg hadde husket det. Alt sammen, da husker jeg, da satt jeg i Riksarkivet og jeg leste det. Da var det rant tårene, for det var sant. Det ligger mye forsoning i å få bekreftet det man har visst. Ja, ja. Ja. At det er sant. Ja. Ja. Ok, da sier jeg hjertelig takk til deg. Jo, jeg må gå via deg. Ja, men det går bra det. Da skal vi vende tilbake til et annet kapittel som handler om sykdom. Marit, vil du komme opp? Marit Figenschou. Ja. Ja. Tindebestiger. Ja, nei. Marit har skrevet en bok som, altså det er jo fryktelig farlig å nevne alle andres bøker. Men det er også en bok som jeg har vært veldig grepet av. Den heter Til Sydpolen, ingen bragd. Jeg synes jo det er en bragd da. Men boken handler om veldig mye annet også. Du beskriver i boken, begynnelsen av boken, et hektisk liv. Arbeidsmessig og med friluftsliv og sport og trening fra det ene treningsstudiet til det andre, fra det ene toppen til det andre. Ikke sant? Ja. Hva skjedde så? Ja, bare sånn, ta den hektiske delen først. Sånn, jeg kjente meg jo litt sånn igjen i din beskrivelse på det at det er veldig sånn intenst. Det var så travelt. Altså, det var så mye å gjøre, det var så mange å ta hensyn til, det var så mange og mange forventninger. Og kanskje laget jeg de forventningene selv. Men jeg var veldig flink til å stille opp. Jeg sa vel aldri nei, tror jeg. Du hadde også et sånt mønster, en strategi. Ja, det var et mønster. Og det, jeg kaller det jo egentlig et polert liv, for jeg var jo ikke neppe, ikke sant? Jeg satt jo aldri i ro, det var alltid et program. Og det var, hvis det ikke var et program, så var det ganske, ble litt urolig, for nå, da skjedde jo ingenting. Slik at, og det hektiske livet, det levde lenge. Og det gikk jo greit lenge. Men så i 1998 så fikk jeg en kreftdiagnose. Og i ettertid kan jeg jo si at det var jo ikke uventet det. Altså, jeg hadde jo drevet et ganske hasardiøst
hadde en hasardiøs livsførsel, og som hadde kostet så mye. Ja, det hadde gitt så mye, og det var liksom, jeg tror nok at immunforsvaret var rimelig tynnslitt på slutten. Så at på mange måter så fikk jeg vel en automatisk stopp. Og den brå stoppen jeg fikk, den var jo også forferdelig skummel. Altså, for at jeg tenker at hele mitt liv så hadde jeg jo liksom, jeg hadde jo en veldig sterk yrkesidentitet, og jeg hadde hele mitt liv på jobben, slik at når jeg da ramlet ut, eller ramlet ned. På fjelltoppen. Og når jeg da ramlet ned, så var det liksom så veldig lite igjen, og stod så ustøtt. Så jeg kaller jo også det her med at, det var nesten som at hvis man tenker en grunnmur i huset, så var det liksom at huset flytta seg litt, som at det sto liksom og vippet og var ganske skjørt. Så det var en krise til å få en sånn diagnose? Ja, det var en dyp krise. Ja. Og så har liksom også fått flere diagnoser i ettertid som med revmatisme og sånn, som har liksom sånn gjort at det pakket seg litt. Ja, det ble liksom en annen, det var liksom ikke så mye, og hadde veldig dårlig, eller hadde jo ikke noe identitet å falle tilbake på. Og det var jo det som var, som jeg kjenner veldig godt igjen i boka di, og som jeg synes er så flott beskrevet i kapitlet om sykdom, det at det å få diagnoser, det rokket egentlig ved hele grunnstrukturen, i hvert fall i mitt liv. Og det var jo liksom da det arbeidet, og jeg har jo hatt det her ved siden av meg i 14-15 år, det må sies. Og det tror jeg nok at den veiledningen liksom holdt tak i meg akkurat når det sto på som verst. Det som jeg tenker på i ettertid også som det med identitet, altså jeg opplevde vel det at når jeg da falt i bakken, så var det ingenting igjen. Og det var en relativt usikker og uforutsigbar situasjon å bo i. Slik at mitt arbeid har jo liksom sånn sett også vært å begynne å bygge gradvis opp ny grunnmur og få en ny identitet. Men jeg må innrømme at når du viste de slidesene bak her, så kjente jeg meg igjen i nesten alle. Det var liksom, sånn veldig mye av det her med å ikke liksom var, altså ikke vite egentlig retning, ikke ha noen spor, ikke ha noe, og jeg hadde jo også veldig mange drømmer i den tiden med å gå i ulendt terreng, ikke ha noe, navigere etter, ante ikke hvor jeg skulle, og jeg mistet identitetskortet mitt absolutt hele tiden, og alle vinduer stod kold åpne, og det var liksom full gjennomtrekk. Så det var veldig, veldig sånn... Klare bilder, og hadde jo god hjelp via det da, til å tolke det, og liksom få noen meldinger på det. Mm. Men midt i dette kaoset da, så tok du en bestemmelse. Det vil si du tok to bestemmelser. Ja. Den ene bestemmelsen kan jo virke som en fortsettelse av det hektiske livet, men kan du si litt om hva du bestemte deg for? Ja, jeg følte på et tidspunkt at hele livet pakket seg. Når du har forstoppelse, så skjønner du hvordan det er. Det er liksom, dere må ut, men du vet ikke helt hvordan du skal få det ut. Og jeg opplevde veldig lenge at jeg gikk med en sånn konstant forstoppelse. Og det var liksom, da hadde jeg vært på gallupiggen, og jeg tenkte at noe måtte jeg få til her i livet. Og jeg hadde jo brukt natur og fjell veldig mye i mitt voksne liv, eller barn, når jeg også vokste opp. Jeg vokste opp i Lyngen forresten, som er Norges eller verdens vakreste sted. Og for meg så var det egentlig sånn, det er liksom sånn, jeg måtte få rom. Jeg følte meg liksom han der som kommer ut, eller den ut fra puppen, ikke sant? At det var liksom ikke plass. Slik at den beslutningen jeg tok, det var at jeg nå ville realisere de drømmene jeg har hatt. Og det var også å utvikle det friluftslivet som jeg hadde med meg. Og i 1994 så gikk jo Liv Arnesen til Sydpolen. Og da på den tiden hun gikk til Sydpolen, så gikk jeg på forferdelig høye heller. Og hadde kjole og rødleppestift og var liksom absolutt på en motsatt ende av denne verden. Og jeg var så fascinert over Liv som gjorde det. Hun hadde altså en sånn der kode i hodet, et gen som liksom bare besluttet at hun ville noe, og da gjorde hun det.
Og samme år så går altså Cato Zahl Pedersen uten armer til Sydpolen. Så jeg satt der liksom i den kjolen og de der høye hellene også. Egentlig tror jeg vrikka foten et par ganger mens den var på tur. Og jeg tenkte, er det mulig, og hvordan gjør man dette her? Slik at når det klikket inn en par diagnoser, så tenkte jeg, nå må det vel bli min tur snart. Og da tenkte jeg, jeg må finne en mening nå i dette meningsløse som nå har rammet. Og litt parallelt med det, så skjer det også en del andre ting som er litt, faktisk litt sånn alvorlig. For jeg følte veldig sånn skam, også knyttet til det å bli halvt ufør. Altså, jeg var liksom ikke verdt noen ting, og alle som vet at man er ufør, så er man bare 50% ufør, så er man bare 50%. Man er jo aldri helt på noe som helst. Slik at det var veldig behov for å liksom finne en mening i det her. Og jeg har jobbet også veldig mye med den skammen, og med den tap, redsel, alt dette her. Og da var det liksom det å finne nye prosjekter som kunne skaffe en, eller gi meg en mening i det meningsløse som hadde inntruffet. Og da var det at jeg ville begynne å gå på høye fjell, så da startet jeg min karriere på høye fjell, altså Seven Summits for noen av dere som kjenner dem, og som sikkert mange av dere har vært på noen av dem. Så da var det liksom, og da startet jeg har lært et navn, Aconcagua. Aconcagua, ja. Det var den aller første. Det er hvor? I Sør-Amerika. Ja. Og det var en, hvorfor ville man dit? Altså det var jo gal Mathias idé, men det er noen som må ta telefonen her. Ja. Du er opptatt. Men i hvert fall så tenkte jeg at, og da for å komme i gang da, så måtte jeg ta kontakt med det miljøet som kunne dette her. Og jeg våget meg å ta telefonen til Sjur Mørre. Og noen av dere kjenner sikkert Sjur Mørre, og jeg hadde aldri truffet han. Han var en fantastisk erfaren fyr, og jeg sto der og var livredd hva jeg hadde funnet på. Men da husker jeg at Sjur sa en setning til meg som, etter at jeg hadde kava inn i det rommet vi satt, at ja, Marit, det her går fint. Det går bra. Det er liksom bare en ting du ikke kan, og ikke kan være forberedt nok på, og det å gå sakte. Og jeg tenkte, herregud, er det så vanskelig? Altså, det kunne jeg ikke forstå. Ikke sant? Og da hadde jeg ikke på alert, og Sassi og Assi sa, vet du hva, jeg lurer på at kanskje det er litt for mye, kanskje du må senke tempo, ikke sant? Så det var liksom noen beskjeder som kom inn fra. Og det at turen ble egentlig for meg da, etter at jeg har vært på 8-5000 meter og på Sydpolen i 20 timen, så ble det også sånn noen prosjekter for meg til å øve meg på det. Øve meg på å liksom få ned tempo, for man når faktisk ikke toppen hvis man ikke går sakte. Det er alle som har vært på høye fjell vet at man blir ganske dårlig av det. Det var for meg bare å få gå sist. Og det var en skrekkelig øvelse, altså. Det bare kriblet voldsomt. Men det har jo også vært både en prosess på det ytre plan å gå fysisk, men det har jo også vært en prosess på det indre plan med å senke tempoet og gi rom for det som jeg hadde lyst til å gjøre. Så du klarte å overføre den lærdommen til livet, til en viss grad? Det synes jeg, og jeg greier jo ikke enda, sånn, det har gått noen år, men jeg tenker på at det har vært så, jeg kjenner veldig godt når jeg ikke greier det, altså, for jeg ante ikke hva det var, men nå kan jeg kjenne når ubehaget som melder seg når det går for fort. Mm. Og jeg tror at det her med å senke tempo, det har vært og er egentlig mitt prosjekt, kanskje. At å finne og gjøre ting som din store utfordring. Ja, og jeg tenkte også sånn, altså, en annen del av den meningen i det meningsløse er jo også å finne frem, som jeg synes jeg har funnet frem til, egenskaper eller en drøm om å gjøre andre ting enn jeg kunne hadde gjort før. Det var jo for eksempel å skrive en bok. Jeg trodde jeg jo aldri at det var mulig. Altså, jeg tenkte det går jo ikke an. Så det var den sjette toppen? Det var en fantastisk god utsikt der. Og kanskje min Mount Everest, altså. Og jeg tenkte at, og det er det som jeg synes har vært fascinerende med den prosessen, har jo nettopp vært det at det har vært åpnet noen nye rom i det nye huset. Og jeg er ganske sikker på at det er mange rom som fortsatt ikke er åpnet. Og så jeg tenker på at
jeg tror nok at den prosessen som som vi har hatt, har vært med på eller hjulpet meg absolutt over det den hengemyra som jeg tror jeg kunne vært i og som jeg ser veldig mange av de syke kunne vært som er i, nemlig at man blir liksom offer for noen ting og hengende fast i det. Slik at jeg synes at jeg har virkelig fått bra utsikt der jeg står i dag. Det har tatt forferdelig lang tid, men vært en fantastisk reise. Så i dag så kan jeg jo si at jeg takker jo nesten diagnosene mine for at de trillet inn, for at det ble jo egentlig ganske sånn bra ut av dette her. Det ble vendepunkt i livet ditt? Det ble absolutt vendepunkt, virkelig. Og det har jo vært mange små og store vendepunkt. Det som jeg synes kanskje har vært det største, det at jeg ser at det er en måte å leve på. Altså, det er å være i analyse og være i en prosess har vært en sånn en utvikling. Jeg er jo også der fortsatt. Det er 15 år, tror jeg, og jeg tror jeg kommer til å bli der. Det er veldig, veldig bra utsikt fra der Astrid bor, altså, det kan jeg godt si. I boken så beskriver du disse turene, men du beskriver dem på en måte, altså hva du opplever følelsesmessig. Ja. Du beskriver ikke bragdene, men du beskriver akkurat følelsene, og det er kanskje en del av prosessen. Ja, altså bare ta titelen til Sydpolen, ingen bragd, så klart polfarerne, de synes jo det er litt sånn, det var da voldsomt. Det er nedlatende den titelen. Ja. Men det er jo å si at bragden i mitt liv har jo ikke vært det. Jeg mener, alle kan jo få biceps og muskler og sånn, sånn at man kan fikse ganske mye. Altså, det går an å trene både her og der, liksom, å bli sterk og dra pulk og dra gårde. Men jeg synes at min største bragd har vært liksom det å få den grunnmuren opp og stå. Og den største bragden også er å få det tempoet, liksom å finne en mening i hverdagen som er litt utover det enn å gå med de høye hellene og være på polert og overfladisk og alltid i farta. For det er også morsomt, men det er ikke det som er det viktige nå. Slik at, og en viktig del er jo liksom sånn, altså i forhold til turene jeg har gjort, for eksempel i Kaukasus når jeg var der, så opplevde jeg, og det er sikkert kanskje også noen av dere her som har vært der, men det at det går grensevakter i fjellet og passer på at passer på grensen mellom Georgia og Kaukasus, som er ofte et anstrengt område. Men som jeg sier også sånn at grensevaktene er vel kanskje de som ikke går i grønn uniform, men kanskje de vi har i oss selv, og som forhindrer oss i å ta tak om og liksom komme oss ut. Og som jeg sier, alle skal jo ikke gjøre det jeg har gjort, men det som jeg synes har vært sånn spennende med den prosessen har jo vært nettopp det at det har frigjort, løst meg litt fra den prosessen, den sykdomsprosessen som jeg var i, og bli hengende opp i all medisinering og all behandling og sånn, for det er ganske kjipe greier. Men at det liksom kom en helt nytt spor inn, som gjorde at det ble faktisk veldig flott. Og at i det så lå også det med å få tak i alle de grensevaktene jeg hadde i meg selv, om at liksom sånn for eksempel at nei, det går jo ikke, så nå må jeg jo vente til ungene blir store, eller kanskje konfirmasjon over, eller at, ikke sant? Altså, det er jo mye sånne greier i hverdagen som holder oss igjen, og som gjør at vi har tusen unnskyldninger for å gjøre både det ene, det andre og det tredje. Og jeg tenker at det har man jo, og det har man jo stort sett hele tiden, men det gjelder jo å få tak i hva man egentlig vil, og satse på det. Diavolezzo. Vet du hvor det er? Nei. Det er en fjelltopp i Sveits. Der har jeg vært. Ok, da. Skal vi dra dit? Du kan ta meg med. Ja, men Astrid, du har tatt meg med på veldig mange fjelltopper i forhold til akkurat den mentale prosessen som virkelig i dag i dag er så utrolig lykkelig og glad for å og også veldig stolt over at jeg har holdt ut. Og det går jo ikke på det, men jeg tenker på det også sånn, har jo vært mye smerte i det også. Altså mange ting i mitt liv har jeg måttet forlatt, og satt liksom sånn, satt igjen. Altså har jeg måttet pakke den ryggsekken mange ganger, og i det innholdet der, det må man jo bare revurdere fra tid
til annen. Og det går jo på alt fra jobb, venner, liv, kjæresten, ikke sant? Alt går jo inn og ut. Man må liksom sånn se på hva viktig og ikke viktig. Slik at det jo litt av en, det jo nesten fulltidsjobb å holde på med å ha med seg den bagasjen som man trenger. Og jeg tenker på metaforen til tur, så tenker jeg jo at det mest fascinerende med de turene jeg har, det har jeg bare i ene ryggsekken, og mer skal jeg ikke ha med meg. Det går fint. Og så går resten helt av seg selv. Du har gjort en stor reise gjennom alle de små reisene du har gjort, eller alle de store reisene. Så jeg tror jeg skal si tusen takk for dine refleksjoner, dine erfaringer, det du har delt. Så altså boken heter Til Sydpolen, ingen brakt, av Marit Figenschou. Ja. Hjertelig takk. Tusen takk. Vi har et tema som vi skal beskjette oss litt med, før dere skal få slippe til litt. Monica Ettelbrück har gått en lang livsvei. Temaet vi skal snakke om er litt om religiøsitet, religion, som har vært et stort tema i ditt liv, og som også er et kapittel i boka. Vårt forhold til det uendelige. Men du har hatt en veldig spesiell vei. Du startet som nonne. Du var 17 år da du ble nonne. Ja. Hva får en 17-åring til å bli nonne? Ja, hvis du hadde spurt meg da jeg var 17, så hadde jeg sikkert ikke kunnet svare på det. Men sånn, i løpet av livet så har jeg jo etter hvert kunnet reflektere litt på det. For det er åpenbart at jeg er ikke noen i dag. Men jeg var i kloster i 15 år, og det som beveget, det er, jeg synes det er vanskelig å sette ord på, for det var en fascinasjon. Og sånn, i etterkant så vet jeg jo at noen ganger så blir man fascinert av noe, og så man bare følger den veien, uten å kunne gi et klart svar eller gi en forklaring for hvordan det er sånn. Og jeg tror rett og slett at det var en del av den spirituelle veien jeg var nødt til å gå. Og grunnen til at det var slik, det er rett og slett at jeg er også født i Tyskland etter krigen, og har kanskje hatt noen av de opplevelsene som du har hatt, Liv, og på en litt annen måte. Og det har jo gjort at Tyskland var veldig depressiv på den tiden, og jeg måtte rett og slett vekk. Jeg visste at jeg ville bli syk, eller jeg ville bli dårlig hvis jeg hadde blitt i Tyskland. Så jeg reiste til Norge for å rett og slett å få litt annen luft under vingene, få en litt annen ånd. Og så jobbet jeg på Vårfrue Hospital, som noen av dere sikkert kjenner her i Oslo, og valgte å gå inn i det klosteret som heter St. Josefs Søstrene, som har St. Sunniva skole i dag. Igjen, altså, det var den fascinasjonen det livet var. Altså, det var et liv som for meg stod veldig høyt. Det var et liv i bønn, meditasjon, i konsentrasjon, altså med en dybde i livet som jeg var på leting etter da. Men, og du var 15 år? Ja. Hva skjedde så? Så bestemte du deg plutselig, eller hva var det som skjedde som gjorde at du gikk ut? Nei, altså, det som skjedde det var at mens jeg var nonne, så det er jo sånn at i klosteret bestemmer man hvilket yrke vi skal ha da. Og det ble bestemt for meg at jeg skulle studere psykologi, og jeg skulle gå på Blindern. Og jeg vandret til Blindern og ble vektskremt. Fordi det var på en måte en institusjon som på 70-tallet var jo veldig dominert av venstre siden. Sånn at jeg ble forferdelig redd og skjønte at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med dette. Men så jobbet jeg med uteliggerne i Oslo via en prest som jeg traff på da jeg tok artium. Og så kom jeg i kontakt med sosionomer. Så det jeg gjorde den gangen, det var at jeg tok en sosionomutdannelse på høyskolen. Og igjen, det var jo noe med å komme på høyskolen på 70-tallet, når dere vet sikkert hvordan det miljøet var. Så jeg ble jo satt i vekst, ikke sant? At, ja, hvem er du? Kloster, ja, hvorfor er du der?
Og så opplevde jeg at jeg klarte faktisk ikke å svare dem. Jeg hadde ikke noe svar. Og det ble jeg litt sånn skremt over selv da, ikke sant? At jeg ikke hadde noe svar på det. Og ble jeg ganske deppa av det. Og gikk tilbake til klosteret og sa at jeg må finne ut av dette. Jeg har ikke svar, jeg vet ikke hvorfor jeg er her, plutselig. Og dermed så ble jeg sendt til USA, og jeg studerte da psykologi og spiritualitet i et år. Og jeg tror det studiet der, det ga meg på en måte, det var en øyeåpner på mange måter, sånn at jeg opplevde at, eller jeg traff i hvert fall i det studiet noen mennesker som igjen fascinerte meg voldsomt, og de hadde et syn på religion og på det guddommelige på en veldig annerledes måte enn det jeg var vant til. Og der skjønte jeg på en eller annen måte at det jeg hadde lært om religion og det religiøse, det var noe som var i hodet mitt. Det var jeg hadde studert ganske mye teologi innenfor klosteret, som var vanlig på den tiden. Men jeg skjønte etter hvert at jeg hadde ikke noe opplevelse. Altså, jeg visste veldig mye om hvem Gud var, men jeg hadde ikke opplevd Gud. Og dermed så kom tvilen, og dermed så kom også, tenkte jeg, hva skal jeg her? Altså, veldig spesielt av sufisme. Det var og det er det fremdeles i dag. Jeg synes det er en veldig spennende måte å se det religiøse på. Jeg har inntrykk at også jungianpsykolog, du er utdannet jungianer ved Junginstituttet Schweiz. Jeg har inntrykk at også jungianpsykologi har betydd en del for din opplevelse av religion eller religiøsitet eller spiritualitet. Ja, det var veldig fundamentalt det jeg opplevde da. Og det var at det som fødte meg til Jung, det var en sykdom. Det var jeg fikk kreft. Jeg hadde mitt eget firma og fikk plutselig en kreftdiagnose, og den gjorde at jeg ble satt helt ut. Og gikk inn i en ganske dyp depresjon, og i den fortvilelsen hvor jeg ikke visste jeg var nå, det var akkurat som alt gikk i knas, ikke sant, som du snakket om vendepunktet, så følte jeg at jeg var ved et vendepunkt, at nå, en gang til, først gikk jeg ut av klosteret, så var jeg et vendepunkt, og så har jeg en sykdom, som gjør at jeg igjen følte at det jeg holdt på med, det ble totalt meningsløst. Jeg klarte ikke å gå tilbake til det jeg gjorde da. Da hadde jeg mitt eget firma og jobbet med lederutvikling og personalutvikling. Og det ramlet jo sammen. Men da fant jeg ut at jeg trengte hjelp, og da reiste jeg til USA igjen, hvor jeg hadde fått et sånn veldig fint gjennombrudd allerede, ved at jeg gikk ut av kloster. Jeg fikk den beslutningen vi tatt der. Og nå var jeg på et vendepunkt igjen, og det var igjen USA, som jeg dro til. Og igjen, der dro jeg til jesuitene i Boston. Og der var det et 3 måneders opplegg i forhold til en 30-dagers retreat. Og en måned forberedelse, retreaten, og så et arbeid. Og der fikk jeg som veileder en jesuit, som også var jungianer. Og det var jo et sammenhet. Indianer? Nei, jungianer. Det var jungianer. Indianer! Han kunne gjerne vært indianer. Mange kombinasjoner, sånn. Ja. Men i hvert fall så, han jobbet veldig godt med meg, og jeg likte den måten han jobbet med meg på. Og jeg var jo fra før allerede fascinert av Jung på mange måter. Så det endte jo opp med at jeg dro til Schweiz og tok den utdannelsen. Så du kan si at for meg var det også en sykdom som gjorde at jeg kom dit. Men det som, jeg tenker hvis man snakker om religiøsitet og hva det har betydt for meg, så tenker jeg at her kom det et gjennombrudd, og jeg følte at jeg kom hjem etter at jeg hadde lest Jung. Men jeg må også si at det var, men Jung er jo ikke noe religion. Nei. Men han har et syn på mennesket som innbefatter på en måte det. Altså for meg, jeg skjeler ikke mellom det psykologiske og det spirituelle, fordi jeg tror det er sammenflettet på mange måter. Ja. Og at for å komme til spiritualiteten så må jeg gjennom det psykologiske. Og ellers så kommer jeg ikke dit heller. Men før det gjennombruddet kom, så følte jeg at det var en ganske smertefull prosess, nesten som å være i en kokong. Hvor jeg følte at alt det gamle som jeg hadde lært, barnelærdommen min, det jeg hadde lært i klosteret, det gikk i oppløsning.
Og det var vondt. Altså jeg husker en dag jeg var også i Uppsala og tok et grunnkurs i jungiansk psykologi, og jeg satt og grein. Jeg gråt og gråt og gråt. Det var akkurat som om det var en ganske stor sorg som tok tak i meg, på grunn av at jeg følte at jeg mistet noe som hadde vært mitt. Og nå snakker vi identitet, ikke sant? Man mister identiteten, ja. Og man kommer, eller den kjente identiteten i hvert fall. Den der borte, og, ja. Og det før noe nytt, før det der sommerfuglen kommer ut, ikke sant, så er det jo det er også en ganske smertefull prosess, før den kommer ut. Og det har tatt, egentlig, det har tatt meg veldig mange år. I dag, når jeg tenker tilbake, så tenker jeg at religion for meg, og det religiøse, det er ikke en tro, men det er en erfaring. Og det er en erfaring, når du snakker om å se tilbake på i biografien, så kan jeg se at det er en rød tråd i livet mitt, og det er en mening. Og jeg tenker at de stadiene jeg har vært igjennom, de har vært en forberedelse på hvor jeg er i dag. Og jeg, i dag også, det er en videreutvikling i forhold til det. Men jeg opplever at religion blir for meg en form for intimitet. For når jeg gjør erfaringer, og de erfaringene forteller meg at det finnes noe større enn min hjernevissthet. Og det er en erfaring som fører til et intimt forhold til meg selv. Men så opplever jeg også at religion er for meg en relasjon. Altså det er en relasjon til meg, og en relasjon til noe større. Jung kaller jo det selve, og jeg føler også at religion er for meg det å sette mitt jeg tilbake og la meg lede av selve, altså av den kaller jeg intelligens, kaller jeg makt, en høyere makt, eller hva man... Jeg er ikke så opptatt av selve ordet, men jeg er opptatt av erfaringen. Og jeg tror, hvis man ikke har den erfaringen, at det er noe som leder, så noe som veileder, noe som er der. Og så tenker jeg ofte man, det å bli holdt, det å bli båret i vanskeligheter, ja. Men det er et toveisforhold. Altså, jeg er også nødt til å forholde meg til det som bærer meg. Og gjør jeg ikke det, så blir det på en måte ikke noe... Da blir impulsene borte. Altså, jeg tenker på Jung og den røde boken. Han viser det jo så veldig klart at han har tatt det ubevisste totalt på alvor. Altså han har... fulgt de impulsene som har kommet, han har fulgt drømmene sine. Og jeg tenker at hvis man ikke tar det såpass alvorlig, så fører det ikke, så kommer man ikke til den erkjennelsen av at det faktisk finnes en høyere makt. Mm. Ok, du har gått en lang vei. Du har latt deg lede av de impulsene som har dukket opp, og det er vel det som er hemmeligheten. Ja. Å følge det som er akkurat her og nå, ja. Og det er det som åpner. Ja, og det betyr å være i nye. Og det å være i nå, ja. Legge merke til, ja. Det som skjer. Mm. Ja. Tusen takk, Monica. Ja, jeg håper at disse samtalene også kan være bidrag til å og inspirere til refleksjoner over deres liv, stille spørsmål, ha samtaler om, med hverandre om deres liv, gjøre biografiarbeid på den måten. Og det er sånn jeg altså har bygget opp boken med en del teori i forbindelse med hvert kapittel, og så noen intervjuer med kloke innspill, sånn som dere har hørt her. Nå vil jeg gjerne høre noen kommentarer eller spørsmål eller fra dere, hvis dere har noe å si. Kanskje ett minutt med bare liksom riste på hodet og skuldre og bein og sånn, før vi eventuelt går videre. Trine-Line. Kan du riste på hodet? At disse spørsmål og det at vi eldes, at disse spørsmålene dukker opp. Så er det noen som har lyst til å kommentere noe? Utifra egne erfaringer eller tanker?
kan jo summe i noen minutter, ja. Det er vanskelig å komme i gang, ja. Ja, jeg sier at jeg synes dette var veldig spennende temaer. Jeg synes det også å høre dere og Monica, kjære deg, vi kjenner hverandre fra mange år tilbake da vi drev med lederutvikling begge to. Så der er du. Men jeg driver og strever veldig med selvet. I jungiansk betydning. Ja, altså, det vet jeg ikke helt. For jeg er gestaltterapeut, ganske nyutdannet. Ja. Og det jeg ser veldig, altså likhet ved, er jo fenomenologien. Det du sier om at vi blir noe sammen med andre. Men kunne du si litt mer om selve? Altså, hvordan har vi et selv? Ja, altså, det får vi håpe. men det er veldig... Ja, jeg skal prøve å... Ja, det er veldig alvorlig stilt, altså. Ja. Altså, vi regner med to instanser, ikke sant? Jeget, som forholder seg til helheten i oss, som vi kaller selve. Så selve er mer enn jeg-bevisstheten. Det er samtidig drivkraften i all utvikling. I det, det vi utsettes for. Alle problemene vi kommer opp i. Når vi kommer inn i kriser, så vil jeg si det sånn, at det er også en funksjon av selve. Fordi det er noe i oss som hele tiden... dytter oss i retning av å utvikle mer av oss selv og fordype oss eller finne en forankring, kanskje vi kan si det sånn, at selve er alt det som vi ikke vet om oss selv, ikke sant? Med jeg forbinder vi altså vi tar en avgjørelse, vi har en historie, personlig historie. Vi har de og de vennene, alt, det er mye vi kan definere, men så er det opplever vi at det er krefter i livet, ikke sant, som vi ikke riktig kan definere, som nettopp fører oss ut i utfordringer med den hensikt, altså eller i hvert fall å utvikle oss, at det selve gir oss utfordringer på en måte, og at det er selve også den drivkraften, men samtidig det vi utvikler oss mot, slik at når vi stiller spørsmålet hvem er jeg, så er vi også noe i forhold til dette større, at jeg forholder meg til en større helhet. Ja. Jung snakker om jeget kretser rundt selve som jorden kretser rundt jorden, nei, solen. Ikke sant? At solen er på en måte varmekraften, varmekilden som får livet til å vokse. Men livet som utfolder seg, det er jo også viktig. Det er to sider av samme sak. Er det klarere? Kanskje. Det er et vanskelig spørsmål. Et vanskelig tema. Og et stort tema, egentlig. Men alt det som ikke er oss, kan vi kalle selve. Ja. Altså alt det i oss som ikke er knyttet til jeget, alle drømmene, det kommer egentlig fra det ubevisste eller fra selve. Selve altså står bak alle drømmene, kan vi si. Jeg pleier av og til å bruke bilder av regjeringssjef og ministre. Altså regjeringssjefen er selve på en måte som styrer, og ministrene er arketypene, som er aspekter av selve, og som man må forholde seg til. Ja. Takk.
Ja. Jeg får lyst til å anbefale enda en bok, og det er din første, Livskriser og kreativitet, et jungiansk perspektiv. Der skriver du veldig, veldig inngående og klart, synes jeg, om selv og arketypen og hele grunntenkningen. Mm. Livskriser og kreativitet, den må lånes på biblioteket, den utsatt for forlaget. Ja. Takk skal du ha, Sissel. Ja. Ja. Men altså, vi vet jo egentlig ikke hva det er. Det er jo merkelapper også. Det begreper vi setter for å liksom ha noe å orientere oss etter. Men det realiteten handler om erfaringer. Og så, ja. Monica, vil du sette noe, si noe i tillegg til selve? Nei, altså, jeg synes forklarer det egentlig på en veldig god måte. Det er jo en, altså, jeg opplever det som en indre drivkraft. En indre drivkraft, ja. En drivkraft som vil utvikling. Som vil utvikling, ja. Som på en måte vil at jeg er transparent, ja. For selve, for jo mer selve får innflytelse på jeg, desto mer religiøs blir vi. Altså, i den, at vi det mener ikke at man tar det ut av hverdagen, men at hverdagen får en annen valør. Ja. Altså det, jeg tenker det med det samarbeidet mellom selve og jeg, det er jo at jeg føler at for meg blir at jeg står i en større tjeneste. Ja. Og at denne tjenesten, altså jeg må være transparent for den, ja. Altså åpen for den. Ja. For den vil meg noe. Ja, nettopp. Ja. Og så hvis jeg klarer å virkeliggjøre det som selve vil meg, så har jeg på en måte oppfylt min livsoppgave for det. Ja. Altså, vi snakker jo også om det ubevisste, ikke sant? At selve inneholder også det ubevisste, eller en del av det ubevisste, en drivkraft for alle impulser. Ja. Og som sagt, vi vet egentlig ikke hva det er. Nei. Men det er et begrep vi bruker. Ja, Eva? Ja, kan det være at det kan beskrives som... Du må bruke øynene. Nei, jeg lurer på om det kan beskrives som det beste i oss, det vi strekker oss mot. Det som vi i aller beste fall kan utvikle oss til å være. Ja, jeg tenker det er en god beskrivelse. Og at derfor så grynter dette selve litt misfornøyd når man ikke, aldri ganger man ikke... Ja, det grynter litt misfornøyd. Ja. Jeg tenker det er en god beskrivelse. Ja, nettopp. Jeg tenker det også er viktig å finne frem til, altså, hvordan oppleves det, ikke sant? Du i gestaltterapien vil jo ha kanskje andre ord for noe av de samme erfaringen, ikke sant? Ja. Carl Fredrik, du hadde... Ja, du sa det rett på egentlig, men er jeg pluss det underbevisste, er det til sammen selve? Ja, jeg tror vi kan si det sånn, selv om heller vet vi ikke hva det ubevisste er, egentlig. Men det er også et begrep, altså det er jo praktisk å ha begrepet for å kunne orientere oss i livet. Altså vi lager noen kart. Selve, det er både bevisstheten og det ubevisste, ja, og drivkraften i det. Ja. Men det kollektivt ubevisste, blir det vanskelig å si det? Ja, altså det ubevisste består av det personlige ubevisste og det kollektivt ubevisste. Altså en skikt som vi har med oss inn i livet. Altså som består av de såkalte arketypene. Altså som også er drivkrefter da. Mens selve er den sentrale drivkreften, så kraften som arketypene er aspekter av. Altså, vi har arketyper for forskjellige områder i livet. Ja. Ja. Ja, jeg har lyst til å vende litt tilbake til erfaringen som disse kvinnene i Ruhr var oppe i. Ja. Og jeg synes det var så spennende at det snakket om kring sykdom som vennene, men også det med hvordan vi i vår kultur er så knyttet til vår yrkesidentitet. Mm. Altså hvordan den blir hele, også jeg ser stått i den situasjonen, altså hvor vanskelig det er å gå ut fra den. Faktum er at alle sammen som sykker har skal utdannet før i kriget. Når det er 67 eller 70 i alle fall.
og vi holder på så lenge som mulig for jeget, altså personligheten vår, så knyttet til yrkesidentiteten, at vi overhører ofte de signalene vi får fra selve i oss. Så det synes jeg det viktige aspektet med hvordan kulturen på, altså hvordan vi samskaper med kulturen til å gjøre yrkesidentitet og yrkesdeltagelse til noe av det eneste verdifulle. Mm. Ja. Og så finnes det så mange andre tause stemmer, og de blir etter hvert som vi får mer og mer informasjon og lever i mediesamfunnet, så får vi mer og mer ytre stemmer, og det blir så mye støy at det blir vanskeligere og vanskeligere hvis vi ikke skaper omgivelse for å lytte til, så selve stemmen kan bli ganske svak i oss, og må gi oss sykdom, eller ulykker, eller hva det må være før vi begynner å høre. Men jeg bare takker dere som snakket også nettopp derfor om hvor vanskelig det er dette med skammen, og måtte bearbeide skammen og bygge en ny grunnmur, når man går ut av det som kulturen vår dyrker. Takk. Jeg har med også en historie i boken om en kvinne som ble kreftsyk og etter hvert mistet alle, først mistet hun jobben, så mistet hun vennene, mistet krefter til å delta i ting, mistet til og med uføretrygden i en periode. Jeg mener, så hun var nettopp veldig utfordret på det punktet som du nevner der, og jeg synes det er veldig fint at du bringer det frem igjen og fokuserer på det, at vi er mye mer enn en yrkesidentitet. Ja, er det... Ja. Bevissthetsgrad ved å ta imot fra andre bevissthetsgrad. Og dette å møte andres menneskers jeg da, på alle plan, men også møte andre menneskers selv, det kan gi oss assosiasjoner mot en holdning av et tilfang og en ydmykelse som vi kanskje ikke har eid, men som vil vokse frem. Og jeg tenker av og til på at alle de arkesymbolene som har gått igjennom alle tider, som møter oss akkurat i vårt nu, de går på kryss og tvers som en vev, de går diagonalt, og så tykt teppe, utrolig mange lag. Ja. Og det du nevner da, jeg tror det på side 22, det traff meg veldig, fordi dikteren Stein Meren for eksempel, han snakker veldig mye om myter, og hvordan vi kan ta imot mytene fra andre, og mytene gjennom tidene, gjennom arkesymbolene. Og det eier vi, kanskje mer eller mindre bevisst av og til, og der ligger på en måte selve, synes jeg da, i min mottagelse, i takknemlighet og en hengivenhet. Alt dette tilfanget som jeg kan motta. Og da tenker jeg litt på det vi strever veldig med i vår tid, det å motta andre kulturer. Ikke bare hverandre, vi som ofte er tilhører samme kultur, men nå skal vi møte alle de andre på kort tid, og hvilket tilfang det egentlig er, men hvor vi mangler forståelse for det, og at vi kanskje ved å ta imot da, har mer mulighet for å nå deres jeg, men også deres selv. Jeg vet ikke. Jo. Jeg spør. Jeg tenker et hvert møte med et annet menneske, med andre mennesker, er også et møte med deres selv og med deres historie, ikke sant? Og det kan aktivere ting i oss og stimulere helt nye sider i oss. Jeg synes også det er en viktig nyansering du gjør der. At ting går på kryss og tvers, og de
det er mange lag, og jeg tenker det, møter med mennesker er viktig. Fellesskap er viktig i våre liv for å utvikle oss, og også i tilbakeblikket på livet. Det kan hele tiden, altså også i biografiarbeid, i tilbakeblikk på livet, så kan møter med mennesker nettopp stimulere nye ting i oss. Og nettopp historier, refleksjoner fra andre, bidrar alltid til vår egen refleksjon over vårt eget liv. Så jeg må jo si at alle de intervjuene jeg har gjort, både i kveld og i løpet av arbeidet med boken, altså det har jo også stimulert veldig mye i meg, til min utvikling. Nå kommer Trine Line vandrende. Så det betyr vel snart at vi går mot slutten. Ja. Skal vi si det, Trine Line? Jeg tror vi gjør det. Ja. Fin avslutning. Ja. Egentlig med det som ble sagt her nå til slutt, så da vil jeg bare si tusen takk, Astrid, for i kveld. Og tusen takk til dere som var her oppe og delte. Og tusen takk for at det kom så mange. Og da vil jeg si at Astrid er også nede nå etterpå på signering av bøker. Og man kan kjøpe dem. Tusen hjertelig takk.